Ja. Du jobber overtid? Ja, jeg forsøker å få ferdig den halvårsrapporten, og så er jeg nødt for å få ut det anbudet i dag. Du, forresten, den konsekvensanalysen du gjorde, den var veldig bra. Takk. Fornøyd med de nye printerne vi kjøpte inn også, eller? Veldig. De er så stille. Du hører meg nesten ikke. Og så kjappe. Er det noe sånn som 30 av 4 sider i minuttet? 50. Ja. Du har rett, du har rett. Som vanlig. Don't blame the doctor. Blame the paper. Next time, use double A. Double A, double quality paper.